Vi på Nissebakken i Sør-Aurdal. Og det var her naturmannen og dikteren Mikkel Fønhus skrev sine bøker. Han trivdes best på tur i skogens ro og i prat med lokale arbeidsfolk. Og trøsykkelen var framkomstmiddel nummer én. Men Mikkel Fønhus hadde en side som ukjent for mange. Han kjøpte seg nemlig motorsykkel for inntekten fra sin første bok. Hei, Rolf! Vi henger opp plakaten her på butikken. Her er det mange som kommer og kikker og ser. Har du noe stifter, da? Ja, da, jeg har tegnestift, jeg. Ja, bra. Henger den opp her ved. Og nå jobber Norsk Indian Klubb for å finne at Indian-motorsykkelen Fønhus brukte fra 1919 og i noen år fremover. Tror du vi finner den da? Det er jo mye til slike deler rundt omkring, så kan den gå til. Det er jo akkurat maken til denne her da. Ja. Og den hadde jo et mye lavere registreringsnummer, den hadde E725. Vi er overrasket over at Mikkel Fønhus hadde en Indian-motorsykkel, det forundrer oss, men vi er ganske sikre på at vi skal finne motoren eller resten av sykkelen et eller annet sted i Norge. Det prøver vi på. Men siden 1962 er det ingen som vet hvor Fønhus sin sykkel ble tatt. Det er to teorier. Enten så ble den gravd ned på Bagn, eller så ble den solgt fra Bagn til Vestlandet, men ingen av teoriene er bekreftet. Og det er det vi prøver å finne ut av. Hvor ble den egentlig av? I dag vet Norsk Indian Klubb om rundt 50 Indian Power Plus motorsykler i Norge. Registreringsnummeret på Fønhus sin Indian-sykkel var E725. Ellers så er jo det en Indian Power Plus, og den er jo rød, vinrød, med gull staffering. Både på skjermer og på tanker. Og den er ganske karakteristisk ved at den har en bladfjær foran, og så har den to bladfjærer bak. Motornummeret, det står her midt på motorblokka. Så hvis man går på motorblokka og finner 70J243, så er det motoren, i hvert fall til Mikkel Fønhus sin Power Plus fra 1917. Tilbake på Nissebakken har barnebarnet til Fønhus bevart huset og arbeidsrommet til bestefar sin slik han forlette. Her satt han og skrev alle bøkene sine. Men det var vel også her han satt og skrev om motorsykkelturene sine? Her skrev han om motorsykkelturene sine, det gjorde han. Så da gjorde han notater mens han var på turer som han tok fram at på skriverommet og skrev videre på. Men Fønhus hadde et anstrengt forhold til motorsykkelen sin, og det var tydelig at han var mer forfatter enn mekaniker. Ja, han skriver jo på en veldig fascinerende måte om tekniske ting, det hadde han jo ikke greie på. Og han formulerer jo da for eksempel at bensin benevner han som livsvæsken. Men når han beskriver sykkelen, så skriver han at fra forhjulet til bakhjulet så var det en del remedier, men han visste nok ikke helt hva det var. Han elsket motorsykkelen sin, men han hatet den også når det gikk dårlig, og det gikk det innimellom. Hvis du bor på Bang, så er det bare å sette i gang og grave. Og er du vestlending, så kan du ta en ekstra kik i garasjen. Motorsykkelen har registreringsnummer E725. Og hvis du vet hva den er, eller har tips, så kontakt oss.